Velkommen til denne Folk- og forsvar-podcasten med Elisabeth Årsæter, som sjef for Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, og forsvarssjef Eirik Kristoffersen. Vi skal snakke om noe så viktig som totalforsvaret. Jeg heter Frode Skårnes og skal lede dere gjennom. Men aller først, før vi starter med det faglige innholdet, så må vi få klarhet i hva det viktigste sjef DSB gjør. Ja, jeg skal jobbe for at det sivile Norge, og det jo grunnen alle sammen, skal jobbe best mulig for at vi forebygger at fæle ting kan skje. Men så skjer det likevel, og da skal jeg jobbe for at vi mest mulig samordnet når vi håndterer det. Bra. Forsvarssjef, hva din viktigste oppgave? Det viktigste oppgaven til forsvaret å hindre at vi opplever krig på norsk jord igjen. Så det jo igjen i det forebyggende sporet som Elisabeth snakket om. Så det jeg gjør å lede forsvaret. Jeg rådgiver for statsråd og regjering. Og så har jeg veldig god kontakt og mye samtaler med andre forsvarssjefer fra andre land. Veldig spennende. Og dere blir jo liksom den sivile og militære delen av totalforsvaret som vi skal snakke om nå. Men hvis vi kan da starte med, hva dette totalforsvaret? Og ikke minst, hva DSB sin rolle der, Elisabeth? Ja, som du sa, så jo totalforsvaret det militære, de som i uniform, og så det alle de andre. Og det et viktig poeng, dette totalordet. Fordi selv om ikke vi en del av de militære styrkene som Kristoffersen har ansvar for, ikke utøver verneplikten eller har oppgaver og roller i forsvaret, så har vi et ansvar for å forsvare Norge. Vi har ansvar for å følge de reglene som gjelder, ansvar for å ta vare på oss selv, og ansvar for å gjøre en innsats for fellesskapet når vi blir truet. Så totalforsvaret, det summen av oss alle sammen. Ok. Og for deg da, Eirik, som forsvarssjef, så har du et forsvarskonsept som inneholder ulike elementer. Hvordan passer dette inn i totalforsvaret? Forsvarskonseptet passer veldig godt inn i totalforsvaret. Så forsvarskonseptet i Norge har vi jo utviklet siden 2. verdenskrig. Hvis vi går tilbake igjen til 9. april 1940, så hadde vi mange venner, men vi var ikke allierte. Så vi ble medlem av NATO i 1949, og derfor bygger vi det norske forsvaret på både våres egen evne, våres eget forsvar, men også de avtalene vi har med allierte om å støtte oss hvis det trengs. For at det skal kunne skje i Norge, så trenger vi å støttes opp av hele totalforsvaret, altså både sivilt helsevesen, kaianlegg, jernbane, alle som skal bidra til forsvaret av Norge. Så det ikke sånn at forsvaret alene som forsvarer Norge, vi gjør det sammen med allierte, og vi gjør det som en samlet nasjon da. Ja. Men hvis vi da ser på den sivile delen, så det jo sånn at man har en sivil del av NATO, man har andre samarbeidspartnere, for eksempel de nordiske, som har kanskje blitt enda viktigere nå etter at NATO har fått nye medlemmer, og i ferd med å få et nytt medlem til. Kan du si litt om hvordan den sivile delen av dette samarbeider også da, internasjonalt? Ja, nå det veldig spennende, nå må jeg si, når Sverige nå står på trappene til å bli medlem, og Finland også inne, fordi nå åpner Norden seg på en annen måte. Vi har jo vært vant til på sivil side, og jeg vil også anta på militær side, at vi forteller litt om hvordan dette og så samarbeider vi gjennom bilaterale avtaler, som det kalles, altså direkte avtaler. Men nå, som grensen egentlig åpnes litt opp, så blir vi et NATO her oppe i nord også. Og for oss på det sivile så betyr det at det viktigere enn noensinne. For eksempel hvis det kommer skip, store maskiner som Kristoffersen og hans allierte trenger, så må jo vi på sivils side sørge for at veiene kan bære dette. Hvis man tenker at man skal øve for eksempel i nord, så må man jo ha en matforsyning som kan forsyne alle disse, og det kan jo ikke Norge gjøre alene. Så nå jobber vi sammen med våre naboer for å forklare hva vil det egentlig si å være medlem av NATO. Og jeg må si at når mine kolleger spør meg om det, de finske og svenske, så sier jeg at jeg er ikke sikker på hvordan det å ikke være medlem, for vi har alltid vært medlem, men vi bidrar da mye nå, spesielt litt sånn, det synes ikke så veldig da, men hjelper kollegene våre med å forstå rett og slett hvordan det å være på innsiden av NATO, hva må de nå virkelig tenke på? Og det ganske mye. Men det spennende, men jeg lurer på, verden har jo blitt veldig annerledes. Teknologiutviklingen har gjort at vi har fått kalle nye domener fra dette tidligere. Vi hadde her som var på bakken, vi hadde sjø på havet, så luft, og så har vi fått cybertrusler, vi har fått rom som et sånt stort overbyggende
hva skal man si, for noe trusselperspektiv over oss. Hvordan ser dette ut når vi skal tenke, hva er det vi forsvarer oss mot? Ja, altså akkurat nå i Norge så forsvarer oss egentlig ikke mot noen ting. Det er trygt å være i Norge, det er ikke krig i Norge, vi er i fred. Men vi er jo til stede i alle de her domenene, som du kaller det, både for å kunne hindre at det skjer en krig, vise at vi er til stede og passer på territoriet vårt på havet, på land og i lufta, men også i rommet med satellitter, og vi er også til stede i det vi kaller cyberdomener, altså vi har sikkerhetsopplegg rundt alle sambandssystemene våre, altså all infrastruktur rundt informasjonsteknologi, sånn at vi beskytter oss, sånn at ingen kan overraske oss der heller. Men poenget ditt er jo at det er ikke lenger bare tradisjonelle trusler vi kan stå overfor, det er også mer sånn sammensatte trusler, som vi kaller det, altså trusler som er under terskelen for krig, tradisjonelt, men som også utgjør en risiko for samfunnet vårt. Det kan være angrep i cyberdomenet, altså det vi kjenner som hacking eller spionasje eller hente ut informasjon på annet vis. Og det kan også være sånn at de sårbarhetene som oppstår også kan gjøre oss svakere. Altså vi må sikre oss i alle de her domenene, og det er jo det vi bidrar med i Forsvaret og i totalforsvaret. Det virker jo da som at man har fått en mer kompleks situasjon, og du trenger mer kunnskap, andre ferdigheter, kanskje enn man trengte da på 80-tallet når jeg var en del av Forsvaret. Så da må jeg nesten få spørre da, for begge dere to er ansvarlig for å øve mye og trene mye. Og kan du, Elisabeth, fortelle oss litt, hvordan klarer man også å trekke erfaringer og lærdommer ut av alle hendelser og øvelser som vi gjennomfører i løpet av et år eller en periode? Ja, kan jeg først få kommentere litt på det som Eirik sa om dette domenet, cyber og så videre også, fordi det er mye trusler der, og så er det også veldig mye kompetanse, spesielt i den yngre delen av befolkningen, som vil bli veldig viktig inn i forsvaret av Norge, for de forstår dette her bedre enn de som var foran oss. Så det er mye optimisme også som kan bli veldig viktig nå å se på som en del av forsvaret av Norge, den kompetansen folk har. Og dette øver vi på. Nå skal vi ha en stor øvelse, forsvaret skal ha en stor øvelse neste år, og vi øver masse i det sivile alene og sammen med forsvaret. Og det vi lærer da, det har jo vært sånn at når man øver så er det masse forberedelser, og så er vi ferdige så ho. Og sånn kan det ikke være. Så vi sikrer jo da resultatene av øvelsene for å spille de inn neste gang når det faktisk blir alvor. Og pandemien, det er vel den største øvelsen hele samfunnet har hatt noensinne. Og det vi lærte da, det var å jobbe enda tettere sammen. Og vi lærte at hvis ikke den ene parten forstår hva den andre holder på med, hvis ikke forsvaret forstår hva det sivile kan og ikke kan, hvis ikke jeg forstår hva forsvaret kan og ikke kan, vet du hva, så har vi tidstap og det går dårligere enn det trenger å gjøre. Og dette er en utrolig viktig lærdom fra pandemien, som vi nå tar direkte med oss inn når vi har krigssituasjonen i Ukraina. Så litt av poenget med de her øvelsene er jo at vi tester ut, kan du si, tankene våre rundt hvordan vi best mulig skal kunne forsvare oss, både i forsvaret og i resten av samfunnet. Og så får vi avdekket ting som da kanskje overrasker oss, eller var en svakhet i det vi hadde tenkt. Og så må vi utbedre dette neste gang, sånn at vi er bedre rustet. Og det er jo den læringen vi gjør med øvelsene. Og her er jo øvelser som ofte involverer veldig mye folk, veldig sammensatt, og det er veldig mange erfaringer som blir dratt fra de øvelsene, som vi da må være tydelige på hva det vi egentlig har lært, og hva var det som egentlig bare var uflaks, eller hva gikk litt galt, men som egentlig ikke er læring. Så vi bruker mye tid på å finne ut hva lærte vi egentlig nå, og hvor er det vi er sårbare, og hvordan skal vi utbedre de svakhetene til neste gang. I Norge så har vi et sektorprinsipp som er veldig sterkt. Og da tenker jeg at dette med avhengigheter på tvers, i et spenn fra fred, krise til krig, hvordan opplever du som forsvarssjef at det, at vi kan utnytte, kall det, fordelene med et sånt system? Og hva er det du tenker du må tenke litt på ekstra på i et sånt avhengighetsperspektiv for å få en optimal løsning? Altså, sektorprinsippet betyr jo at de som er ansvarlige i fredstid, også er ansvarlige i en krise og en krig. Og det uttrykkes jo med nærhet, altså de som er nærmest krisen skal løse den, det skal være likhet, det skal være
tydelig ansvar for hvem som har ansvaret i fred og krise og krig. Men det fjerde, kan du si, prinsippet i sektorprinsippet er jo at vi skal drive med samvirke. Vi skal jobbe på tvers av forsvar, av politi, av oljeenergi. Alle skal bidra til å sikre samfunnet best mulig, og det er jo det som kommer til uttrykk i totalforsvaret da. Så et av de beste eksemplene vi har i nyere tid er jo når vi måtte sikre og være sikre på at olje- og gassleveransene til Europa ble opprettholdt etter at det var en stor hendelse i Østersjøen, der en gassrørledning gikk i lufta rett og slett, i Nord Stream 2. Og da jobbet vi på tvers, både i forsvaret, med politiet, men ikke minst med industrien, som klarte å finne løsninger på hvordan skal vi sikre vår egen infrastruktur under havet best mulig. Ja. Tidligere så hadde jeg en opplevelse av at totalforsvaret dreide seg veldig mye om sivil støtte til forsvaret. Nå er det jo litt motsatt vei også. Vi har sett, du nevner pandemien, Elisabeth, men det er kanskje det går kanskje litt frem og tilbake, fordi det var som du også sa, Erik, at det ser annerledes ut. Vi har fred i Norge, men likevel så fungerer totalforsvaret på en måte. Hva tenker du rundt det? Norge er et veldig stort land. Vi er et langt land, vi har et stort havområde, og så er vi ganske få folk, litt over 5 millioner, som skal kan du si, bidra til trygghet for alle i hver dag. Og vi ser jo at ekstremvær, pandemien var nevnt, det kan være jordskred, det kan være mange ting som skjer, skogbranner, leteaksjoner, det er mange ting som skjer hver dag i Norge, og da må vi sikre at ressursene møtes. Mm. Så forsvaret må også bistå politimestre eller andre som trenger støtte i en nasjonal krise. Da. Og det er viktig for forsvaret også, for det utvikler det her samarbeidet som vi alle er avhengig av, hvis det skulle bli enda verre. Så når vi gjør det her til en rutine i det daglige, så bidrar det også til et sterkere forsvar av Norge i en krise, eller i verste fall en krig. Og der har vi kommet ganske langt nå de siste årene, fordi det er jo sånn at selv om forsvaret har uniformer, og det sivile ikke har det, så er det mennesker på begge sider, med ansvar og med et dagligliv, og med store oppgaver og mye kompetanse. Men iblant så er det slik at vi kan ha hindre mellom oss i kommunikasjon. Det kan være språkhindre, det kan være hindre som gjør at vi kan respektere hverandre kanskje litt for mye, tenker at ikke vi for eksempel tør å spørre. Og gjennom øvelser og gjennom totalforsvaret så trener vi på det som kalles for felles situasjonsforståelse. Og da er det mitt oppdrag å sørge for at de sivile lederne forstår hva forsvarssjefen sier, og forsvarssjefens oppdrag å liksom avkode det sivile, slik at vi ikke har, at ikke det kommer noen skiller mellom oss, for det har vi ikke råd til, altså. Det er for stort og for langt dette landet, og ved en, for eksempel under Hans, den forferdelige flommen, så var vi ganske gode på dette. Liksom, skjønner alle det samme nå? Ser vi nå hva som skal til? Klarer vi å planlegge fremover? Og bygge ned disse hindrene, og der har jo den elektroniske kommunikasjonen hjulpet oss veldig mye. For nå møtes vi jo veldig enkelt bare på digitale flater, og så vil jo den store øvelsen komme hvis den dagen skulle være det at man ikke har elektronisk kommunikasjon. Ja. Ikke øvelsen, men den store prøven, mener jeg. Mm. Men vi har kommet lenger, for vi vet nå mer om hva den andre antagelig tenker, og dermed så er vi tryggere i vårt eget oppdrag også. Hvis vi tar det helt ned til oss da, meg som enkeltperson, vi har noe som vi kaller for, eller dere kaller det for egenberedskap, og jeg har fått en sånn lapp i posten som sier litt om hva jeg skal gjøre. Kan du fortelle litt sånn, hva er det folk skal gjøre, hva er det folk skal være forberedt på, dersom det blir en krise eller eventuelt enda verre? Ja, det er jo sånn at i all beredskap så er det det svakeste leddet egentlig som bestemmer hvilken fart dette har og hvilken suksess det vil bli. Og hvis det skjer noe, vi kan ta noe så enkelt som et langvarig strømbrudd, det er altså et scenario som veldig mange ikke vil klare. 3 dager uten strøm. Og våre råd, de er laget ut fra det scenariet nå i dag. Så ser vi på det nå om vi skal gjøre noe med det scenariet. Men det betyr at hvis du slår av strømmen nå, så får du ikke lov å slå den på igjen før til helga, før inn i helga. Hva må du gjøre da? Hva må du passe på at du har? For hvis strømmen går, så blir vannet borte, så blir kloakken tett, skjer veldig mye. Du må ha vann hjemme, du må ha nok kalorier i huset, gjerne litt havregryn og litt sånne ting som bygger litt, og så må du ha varme, og så må du ha informasjon. Så pass på at du har et ekstra batteri til mobilen din,
eller at du for eksempel har en DAB-radio. Men vann og mat og varme, kjempeviktig. Og hvis jeg kan legge til hvorfor dette viktig, så det ikke fordi at jeg tenker at du kommer til å ikke klare deg, altså samfunnet kommer til å sørge for at folk ikke sulter ihjel eller dør innen de 3 dagene, men hvis det virkelig skjer en krise, så må nødetatene, for eksempel ambulansene, politiet, de må hjelpe de som ikke klarer seg selv. Hvis ikke vi klarer oss selv, vi som kan klare oss selv, så stresser vi systemet mye, og det går ut over de som trenger å bli tatt hånd om. Og så vil jeg jo si at poenget ditt er jo at vi alle kan bidra til god beredskap. Hver enkelt av oss, hver eneste en, kan bidra til at vi får en bedre beredskap i Norge, og som gjør at vi er enda bedre rustet til å møte en krise, og som også gjør det mindre sannsynlig for at det blir en krig. Og da er vi også inne på de tingene som hver enkelt av oss må tenke gjennom hver dag. Det har vi tillit til politi og forsvar? Er det tillit mellom folk og forsvar? Er det tillit til myndighetene våre? Og så må vi passe på at vi ikke undergraver den tilliten. For den er der i dag i det norske samfunnet. Det er stor tillit mellom myndigheter og de som utøver makt og folket. Og da må vi også tenke på kritisk tenking. Er det alt det vi leser av nyheter, er det rett? Er det ting vi kan gjøre sånn helt grunnleggende for at vi skal stå sammen da, og bevare det samholdet som et samfunn helt avhengig av i en krise eller i verste fall en krig? Jeg synes det oppsummerte den samtalen vi har hatt om totalforsvaret på en veldig, veldig god måte. Tusen takk til Elisabeth, sjef for DSB, og tusen takk til Eirik, forsvarssjef i Norge. Takk for det.